Det er gode landsmøte. Senterpartiet må være et mer systemkritisk parti. Gjennom dette dokumentet tek vi nå grep for å rydde opp i new public management-tankegangen som byråkratiserer arbeidshverdagen og tar livet av folks sunne vett og forstand. Det er ikke alt som er viktig som kan telles, og det er slett ikke alt som har vært telt i dag som er viktig. Vi starter i kommunene, og utfordringen fram mot 2021 er å gå videre med politiet, NAV, som er nevnt her, og helseforetaket. Jeg skal ta dere fort med fram til mars 2020. Politidirektoratet og den på det tidspunkt fungerende justisminister har kallet inn til pressekonferanse. Her presenterer de gode tal og prosenter som viser at politiet sitt forebyggende arbeid er blitt styrket. Så tenker kanskje dere, sånn som jeg, det er vanskelig å måle og telle verdien av et lokalt politi som er til stades ute i lokalsamfunnet, som er synlig i ungdomsmiljøet, og som er med på å få folk på rett kjøl før de havner i strafferegisteret. Men politidirektoratet vet råd. Dette er politidirektoratets disponeringsbrev for 2019, som er det viktigste styringsdokumentet i politiet. I kapittel 3, styringsindikatorer, oppdrag og rapporteringskrav, har de sett seg mål for det forebyggende arbeidet. Jeg er sikker på ingen her vil ha fantasi til å komme på hva det er de skal måle. Punkt 1, og dette er helt sant. Politiet skal i 2019 motta 5000 bekymringsmeldinger. Det er helt sant. Altså, sier det noe om det forebyggende arbeidet? Hvis tallet går opp, blir det bedre da? Eller hvis tallet går ned? De to andre tingene er heller ikke sånn som vi tenker på i de banene. Det går på hvor mange promillekjørere de skal take, og hvor mange fartsbøter de skal skrive ut. Hvis de lykkes med de tingene, så har de altså gjort et godt kriminalitetsforebyggende arbeid. Sant? Altså, Marit, Trygve, hva du er, Anne Beate, hør her. Det er veldig mange tilsette ute i resitatene som er frustrerte i sin arbeidshverdag. Det er alt for ofte det har vært sagt at jo, men dette er fornuftig, men det teller ikke. Eller at dette vil være fornuftig å gjøre. Nei, går det sikkert igjen. Jo, men systemet er sånn. De leter etter et godt alternativ. Men vi har et stykke vei å gå. Det må vi innrømme. Vi har liksom ikke alle svar, men det er mange der ute som fortjener bedre enn å være leia av en gjeng med politiske juksemakere. Takk.